Velkommen til kameratpraten med LO. Vi i LO Vestfold og Telemark vi inviterer kandidater vi og tillitsvalgte til en prat før valget 13. september. Og i dag så har vi med deg. Hvem er du? Veldig hyggelig å være her. Ja. Jeg heter Maria Aasen Sønsrud, og jeg er førstekandidaten for Arbeiderpartiet i Vestfold. Vi har jo kalt denne samtalen her for kameratpraten, og hva tenker du på når du hører ordet kamerat? Ja, det må være arbeiderbevegelsen. Det er liksom folka i Arbeiderpartiet, i LO, og det samholdet vi har i arbeiderbevegelsen. Hvorfor er du LO-medlem? Fordi det å være medlem av et forbund, det gir meg en sånn... Altså, det gir en trygghet i arbeidssituasjonen. Før jeg begynte på Stortinget, så hadde jeg jo en deltidsstilling som lærer. Og det å vite at jeg hadde et godt forbund i ryggen, hvis jeg skulle fortsatt som lærer, mine rettigheter da for eksempel, hadde vært viktig og bra. Så det er ikke bare LO-favør. Hvilke forbund er det du er medlem av? Skolenes landsforbund. Hvorfor er det viktig med et sterkt organisert arbeidsliv, tenker du? Jo, jeg tenker at hvis vi sier for Arbeiderpartiet, grunnplanket i Arbeiderpartiet, det er jo den norske modellen. Du sier at den ene stolpen der, det er den økonomiske modellen, en rettferdig og omfordelende skattepolitikk. Så har vi den andre stolpen, det er jo nettopp trepartssamarbeidet og et sterkt fagligpolitisk og faglig arbeid. Og det er jo fagforeningene virkelig liksom grunnlaget. Og på toppen av det så ligger velferdsstaten, som er jo vår felles trygghet. Så for meg så er jo forbundet av LO, det fagligpolitiske samarbeidet, det er et av grunnlagene for at vi kan ha den velferdsstaten og ha det samfunnet vi har i Norge da. Hvordan skal vi få opp organisasjonsgraden, tenker du? Ja, jeg tror det handler noe om folkeopplysning. Det å rett og slett snakke om, synliggjøre og tydeliggjøre hvorfor det er viktig å organisere seg. Og så tror jeg for eksempel dette med at det har blitt dyrere å være fagorganisert nå. Så det har jo Arbeiderpartiet tenkt å gjøre noe med. For jeg tror folk reagerer hvis alt for mye av lønna tas til kontingent. Du stiller jo nå som stortingskandidat, og det hevdes jo at de som sitter på Stortinget ikke har noe arbeidserfaring. Hva tenker du om det? Ja, nei, det kjenner jeg meg ikke igjen i. Og det er egentlig litt sånn urettferdig overfor da mine kollegaer egentlig fra mange, mange, mange partier. Fordi at veldig mange har veldig mye arbeidserfaring. Og selv har jeg jo også det. Jeg har vel opp mot 21 år i arbeidslivet før jeg begynte på Stortinget. Og det tror jeg gjelder de aller fleste. Og så er det noen stjerneskudd som kommer veldig fort opp. Sånn er det, og det skal vi også være glad for. Det er stortalenter. Fortell oss gjerne litt om din arbeidsbakgrunn. Ja, jeg er jo fagarbeider, jeg er barne- og ungdomsarbeider. Og så har jeg studert litt barnevernsped og har litt samfunnsvitenskap i bagasjen. Så jeg har jobbet liksom barnehage, SFO, ungdomsskole. Så jeg jobbet på videregående, og der fikk jeg også jobbe i fengslene som lærer. Og undervist i to fengsler i norsk og samfunnsfag. Og så har jeg jo jobbet som studentpolitiker, og så har jeg jobbet som dagleder i Ungdom mot narkotika. Og så har jeg selvfølgelig alle disse her jobbene som veldig mange har fra ungdomstida. Det er liksom, jeg kom jo fra gård, jobbet mye der. Jobbet på bar som bartender. Dørvaktkurs har jeg til og med. Så det er jo spredt arbeid. Så her er det mye arbeidserfaring. Ja. Ja, stortingsvalget det nærmer seg det, og du har jo erfaring fra flere valgkamper. Mm. Har du noen morsomme historier fra da du har stått på stand, eller noen morsomme spørsmål? Altså, ja, det er jo alltid mye rart folk spør om, men veldig ofte på stand så handler det egentlig om å la folk få lov til å snakke litt om. Mange har behov for å si et og annet til oss politikere, og det tenker jeg at stand er en veldig god anledning til å bare ta imot det folk har lyst til å mene og si noe om. Men det er jo mange som tror at vi politikere, liksom, altså når vi står der på vei på stand, at ikke vi kan snakke med hverandre, at det er liksom skarpe skiller hele tiden. Da. Men jeg synes det er hyggelig, og tusle over til de andre partiene og ta en kaffekopp, og da er det jo ofte noen som kanskje ikke har vært med i så mange valgkamper som lurer på om jeg har plassert meg feil og sånn, men det å snakke litt med hverandre og vise folk at selv om vi er dundrende uenige politisk, så kan vi faktisk, altså jeg kan gå over og ta en kaffekopp og smake på en av disse nye bollene inni av det i valgkampen, det går an. Det er en fin ting i norsk politikk det, at vi snakker sammen på tvers av partiene. Ja, for hvordan er det kollegiale på Stortinget? Jo, jeg må si at det er liksom nesten overraskende positivt. Og noen av de, ikke sant, når vi drar på komitéreiser og sånne ting, så blir man jo en sammensveiset gjeng. Og det er klart at jeg er voldsomt uenig i politikken.
til til mange FRP høyre og venstre, ikke sant? Men når vi samles på komitéreise eller når vi står i vandrehallen utenfor møte, kan ta en kaffekopp, det å snakke sammen og senke skuldrene litt. Det funker veldig bra. Og så det jo hilseplikt på Stortinget. Det litt som det var på Bastøya i fengselet. Man hilser på hverandre når man møter hverandre, og det gjelder både ansatte og innsatte, holdt jeg på å si, ansatte og politikere. Så ålreit. Ja, vi får snakke litt politikk også. Hva de viktigste sakene for ditt parti ved dette valget? Mm. Det arbeid til alle. Det jobb nummer en. Et trygt og godt arbeidsliv. Med hele og faste stillinger. Og så det klimapolitikken, og det at vi sørger for å ha en sosial, bærekraftig klimapolitikk som gjør at hele laget med. Hvis vi ikke får med oss folk altså, på det grønne skiftet, så går det ikke. Og så har vi en aktiv næringspolitikk som skal sørge for at vi bruker krafta i olje- og gassektoren til nettopp å utvikle de nye grønne arbeidsplassene. Og så det velferd da. Den grunnplanken i samfunnet vårt, vårt sikkerhetsnett. Og vi har jo sett at velferdsstaten altså jeg pleier å si at steder så den jo revet ned stein for stein de siste årene. Og vi trenger å gjøre et krafttak innenfor velferdsstaten vår, innenfor velferdstilbudet. Og sørge for at det nok folk på jobb, sånn at du og jeg har et godt tilbud når vi trenger det. Ja, for som du var inne på, velferdsstaten under sterkt press, og det har vært de siste 8 årene. Hva må gjøres? Nei, altså, innenfor det området jeg har jobbet mye med, som kriminalomsorgen, så ser vi det veldig, veldig tydelig. At disse flate ostøvelkutta i offentlig sektor, den såkalte avbyråkratiseringsreformen, det noe fryktelig lenge siden det var byråkratiet den kutta i. I kriminalomsorgen så ser vi det helt tydelig. Det har gått på førstlinja løs. Og det jeg tror vi må gjøre, det at vi må sette oss ned sammen med tillitsvakte, sammen med forbundet, så må vi si hvor det skoen trykker mest. Og svaret vet vi veldig ofte. Det handler om bemanning. Det handler om å ha nok folk på jobb. Mange steder nå vakansen veldig høy. Det veldig mye vakante stillinger. Og det å komme på jobb og alltid være for få, ja, da blir det et dårligere tilbud til de som skal ta det imot også. Og det blir tøft å gå på jobb. Så jeg tror det, og så det nok så kjedelig at det handler en del om økonomi også. Vi må kutte ut disse her ostøvelkuttene. Og så må vi sørge for å lage, jeg tror vi må si at vi må ha opptrappingsplaner, rett og slett økonomiske opptrappingsplaner. Og det jo som jeg har sagt før, at det her som Høyre holdt på med, det som å hugge skau. Det går innmari fort å få den ned, men det kommer til å ta tid å gro det opp igjen. Og den diskusjonen og tålmodigheten må vi arbeiderbevegelsen ha med hverandre, tror jeg, i årene som kommer. Du sier dette her med bemanning i kriminalomsorgen, at mange stillinger står ledige. Hvordan skal man få flere til å søke seg inn i de jobbene, tenker du? Ja, først og fremst så handler det jo om at når noen blir syke, så må det fylles opp, sånn at ikke det står vakante stillinger. Og så må det jo være sånn at det å jobbe for eksempel i kriminalomsorgen da. Når du går på krus og du får deg en flott utdanning, så må du jo oppleve at det den jobben du gjør når du kommer på jobb i fengselet. Og mange av dem unge, nyutdannede folk jeg har snakket med, sier jo det at de har lært så mye om for eksempel rehabilitering og tilbakeføring av innsatte til samfunnet og sånn. Men nå det så hektisk på jobb at de låser mest opp på en dører. Det ikke det de utdannet til, og jeg tror at unge folk som har lyst til å jobbe med mennesker, da, som i dette eksempelet her, de takker med å på en måte bli avspist med noe helt annet. Og så det lønna da. Vi må ha en anstendig lønn. Så skal ikke jeg legge meg opp i lønnsforhandlingene naturlig nok. Men altså, det må jo være både givende, og så må folk klare å håndtere hverdagslivet sitt på å gå på jobb. Du sitter jo på Stortinget i dag og medlem av justiskomiteen. Hører du her god kunnskap om kriminalomsorgen, og det sies jo av kolleger at Marie så opptatt av kriminalomsorgen at hun ned på cellenivå. Litt morsomt sagt. Hva legger de i det, tenker du? Nei, jeg tenker at det som har vært viktig for meg, altså det jo sånn, vi jo heldige da i Arbeiderpartiets stortingsgruppe, at vi jo flere i vår komité, så det jo Lene Vågslid fra Telemark og meg, og så har vi hatt en representant til i den. Martin Henriksen nå sist, og det gjør jo at vi kan fordele oppgavene litt oss imellom. Og når jeg fikk lov til å ha ansvar for vold i nære relasjoner, kriminalomsorgen og en del sånne temaer,
så synes jeg det utrolig mye mer spennende å dra ut og møte folka som på jobb, for eksempel i fengslene, enn å sitte på kontoret mitt og prøve å forstå virkeligheten derfra. Så jeg har vært en sånn før pandemien da, som var veldig mye ute, snakket mye med folk, og så blir jeg engasjert i tema. Jeg synes det viktig, og dette jo også den siste jobben jeg hadde før jeg begynte på Stortinget, var jo som lærer i kriminalomsorgen, kjenner jo folka og etaten godt, så Men jeg engasjerer meg kraftig i det jeg jobber med, og mye rundt, snakker med folk, og da får man kunnskap da, og da blir det kanskje litt selvnivå. Så bra. Hva betyr det for en politiker å være ute, som du sier, og treffe de ansatte, kjenne litt på kroppen det de står i, og du treffer kanskje noen innsatte du snakker med også, når du er ute på disse turene? Masse. Og det for øvrig kjempegøy. Jeg var på blusen her i Notodden, nå og var på jailhouse stage, så det jo superkult å møte de innsatte og virkelig stå på scenen, leverer, klarer å presere noe. Altså, ikke sant? Det så mye mestring i det, og jeg snakker med dem og får utrolig god tilbakemelding på det man faktisk får til. Mm. Det kjempegøy. Men det der å være ute, altså jeg tror ikke, altså du skal, det sikkert noen som får det til, altså, men det der å bli være en veldig god stortingspolitiker, hvis du har tenkt å liksom gjøre alt fra kontoret ditt, det i hvert fall ikke helt min stil. For meg det alfa og omega å kunne være ute og møte folk, og gjerne i god dialog med forbundet og tillitsvalgte. Fordi vi skal jo styre budsjetten og fordele byrden og goden og lage loven og alt det der sånn. Men det jo folk på arbeidsplassen som vet hvor skoen trykker og som vet hva som viktig. Altså, det vanskelig for oss å prioritere uten de innspillene. Og jeg synes det gøy. Og dessuten så det jo mye morsommere å være ute og se hva folk holder på med enn å sitte bak den skjermen hele tiden. Ikke sant? Ja, kriminalomsorgen har merket tydelige endringer på 8 år med Høyre-regjering. Er du inne på? Hva har skjedd? Nei, altså, for det første så det jo disse her ostøvelkuttene. Direkte kutt inn i offentlig sektor rammer kriminalomsorgen veldig hardt. I starten av denne perioden så ropte de tillitsvalgte et tydelig varsku. Det var vardebrenning og mye sånt, og sa at dette går på sikkerheten løs. Det går på samfunnsoppdraget, men det å tilbakeføre domfeltet til å bli gode naboer for deg og meg. De sier vi får det ikke til. Og det noe, altså, de har sagt ifra tidligere også, men det begynner å bli lenge siden de begynte å si ifra, og nå vi der at det kuttet helt ned til beinet. Det ikke nok folk på jobb. Og det ganske dramatisk i det jeg liker å kalle landets kanskje viktigste samfunnssikkerhetsinstitusjoner, at man har satt oss i denne situasjonen. Og så det jo, i tillegg til disse kuttene, og vi må ikke tro at Høyre ikke mener det, de vil jo dette her sånn. Det handler jo om hvordan forhold har vi til staten, og hvordan forhold har vi til det private. Men så det jo ikke bare det, men det handler jo også litt om ideologi og holdning. Vi hadde altså en av disse 8 statsrådene som sa at det skal gjøre vondt å sitte inne i norske fengsler. Og etter det så har man lagt ned 7 åpne fengsler, flere i Vestfold og Telemark. Og det gjør jo at innsatte nå soner under strengere regime enn det som nødvendig, og det faktisk et brudd med intensjonen i loven. Så jeg mener det veldig alvorlig, både for oss som rettsstat, og for samfunnssikkerheten vår, og for det enkelte mennesket. Og ikke minst for de som går på jobb, og mener at og opplever at arbeidsmiljøet blir tøffere og tøffere og tøffere. Og ingen, altså, selv om det tøft å være både politi og brandmann og jobbe i kriminalomsorgen, så skal ikke gå på jobb og risikere å hver dag komme hjem med et blått øye, bli spyttet på eller trakassert og sånne ting. Det må være nok folk på jobb. Når disse åpne fengsler og Kleivgren i Fyresdal var en av de som ble lagt ned nå, hva betydde den for både de innsatte, så vet jeg også det betydde mye for lokalsamfunnet, men hva betydde det for de innsatte å være der og nå da miste det tilbudet? Nei, altså jeg tror det der med de åpne fengslene, og særlig disse, jeg likte å kalle Kleivgren og Bastøy, ikke sant? Altså det type unike fengsler, og vi hadde en del av de i Norge, hvor man kunne gå skreddersøm til verks på innsatte, i forhold til å finne et tilbud som gjorde at det ble enklere for den enkelte domfelte å faktisk bli rehabilitert og kunne komme tilbake til samfunnet. Og vi mennesker, vi jo ikke sånne standardiserte klosser som man liksom bare kan putte sånn ned. Vi unike, vi forskjellige, og skal vi rehabilitere, så skal vi ta rehabilitering på alvor, så det jo nettopp sånne steder man trenger, hvor man kan bruke skreddersøm i opplegget.
Så at Kleivgren ble lagt ned, det var en tragedie, mener jeg, for norsk kriminalomsorg. Vi hadde flere eksempler, Hassel, Osterøy, altså Sandefjord. Det var mange fengsler som ble lagt ned, og vi mistet unike rehabiliterende muligheter. Så nå blir det jo vår jobb da, å se hvordan kan vi bygge opp igjen dette her sånn. Da ligger kanskje det, de fleste av disse stedene er nå solgt, så løsningen må kanskje være i å utvikle noen av de gode stedene vi har. Det høres absolutt ut som om det her er mer fokus på oppbevaring og ikke så mye på tilbakeføring. Mm. Hva tenker du om den politikken som er ført? Nei, ja, det var jo det jeg var litt inne på. Når Listhaug sier at det skal gjøre vondt å sone, så bryter jo det med alt av prinsippet vi tidligere har lagt for straffegjennomføring i Norge. Og Norge har jo, liksom, altså, vi har jo vært et utstillingsvindu i verden for en human straffegjennomføring. Og vi har jo hatt lave tilbakefall til ny kriminalitet, i hvert fall lavere enn veldig mange andre land, og kunne vise til veldig, veldig gode resultater. Og når man snur om på dette, ikke sant? Vår siste stortingsmelding, som Arbeiderpartiet og Knut Storberget stod for, het Stortingsmelding 37, straff som virker. Og skal straff virke, så må nettopp det rehabiliterende, det mellommenneskelige, det humane være med. Det der gamle botstankegangen om at du skal gå inn i en celle og så se opp mot himmelen, og så skal du be om tillatelse for dine synder, og så blir du et friskt og godt menneske, det vet vi i hvert fall at ikke funker. Så dessverre, når man ikke behandler kriminalomsorgen med respekt, når man kjører på med kutt, når man legger ned åpne soningsplasser, ikke lytter til de ansatte, ja, da blir det oppbevaring og ikke rehabilitering. Dårlig for samfunnet, dårlig for enkeltmennesket. Og de siste årene så har jeg jo vært mange justisminister innom også. Ja. Hvor mange har du forholdt deg til? Nei, nå er det nummer 8 da. Ja. Så da. Men hva betyr det for jobben du gjør med så mange forskjellige av øverst politisk ledelse? Ja, jeg tror for oss på Stortinget så går nå på mange måter hverdagen da. Så der tror jeg heller at det for alle etatene, alle folka som jobber i justissektoren og hele tiden forholder seg til en ny politisk ledelse med hvor alle skal liksom ha sin egen kjeppest. De har jo gjerne en statsråd, har jo noe, dette skal jeg ha igjennom. Og så skifter det så fort, så må det jo bli veldig heseblesende for folk som er på jobb. Og for oss på Stortinget så handlet det jo mer om det å prøve å bli kjent med en så lenge den personen satt i stolen, og så liksom i det man følte, ok, nå har vi fått toppen kommunikasjoner, ja, så kommer det en ny. Men nummer 8, altså, hun har vært effektiv, hun har i hvert fall fått unna en del. Hva vil du si er den største forskjellen på høyresiden og venstresiden i norsk politikk når det gjelder kriminalomsorg, for eksempel? Ja, der vil jeg si det at nå er ikke Høyre her til å forsvare seg, men jeg vil jo si at Høyre stadig kommer med denne mentaliteten tough on crime, som om det skal være så innmari barskt. Men poenget er at vi må være smart on crime. Altså vi må bruke kunnskap, vi må bruke det forskningsbaserte, vi må ønske å lære mer om disse situasjonene. Ta tunge, vanskelige grupper i fengselet som sedelighetsdømte, vi har radikaliserte grupper. Vi kommer jo ikke noen vei hvis ikke vi bruker energi og penger og kunnskap på det som forskning. Og så er det jo dette her med at vi tror jo på førstelinje. Og det var jo forstemmende når jeg i Stortinget i en sånn replikkordveksling med statsråd Mæland spurte om hun var enig i definisjonen av førstelinje. At det er de som jobber tettest på tjenestebruker. Og så kunne hun ikke svare meg, og til slutt så kom jeg svaret at nei, det får være alle i liksom, altså, regnskapsfør. Altså, det er litt forskjellig syn på hvem er førstelinja, hvem gjør jobben. Og så handler det litt om hva er det vi ønsker å bruke penger på da. Arbeiderpartiet ønsker seg en sterk offentlig velferdsstat. Ja, da vet vi at det koster penger. Da bruker vi ikke penger på skattekutt til de som har aller mest. Men det er klart at når man ønsker og tror at det er riktig, ja, da får det konsekvenser som det for eksempel har gjort i kriminalomsorgen. Ja, for du var litt inne på det, dette her med at det har kommet stadig flere private tilbydere inn, og venstresiden ønsker gjerne at ting skal være på det offentlige. Hvordan oppleves det i kriminalomsorgen? Nei, ja, det der er litt interessant, fordi at det er jo noe med det at når man kutter og kutter og kutter, og i det offentlige så løper det ansatte fortere og fortere og fortere, og så til slutt så går det faktisk ikke lenger.
Og da hadde det jo kommet en rapport her nå som pekte på at man muligens kunne outsource vakta I fengslene. Altså, jeg vet ikke, sette det ut på anbud da, for da kan det jo muligens, altså det vel ideen om at det skal bli billigere og bedre. Og vi har jo sett nok av eksempler for å vite hvordan det der går. Så det jo et sånt helt konkret eksempel på hvilken effekt det får. Men altså, ønsker vi en sterk velferdsstat, ønsker vi et godt offentlig tjenestetilbud, så må vi være villige til å legge det inn som det trengs. Og det vil Arbeiderpartiet? Det vil vi. Ja. De siste årene så har den sittende Høyre regjeringen vært med på å bidra til økt ulikhet mellom folk. Hvordan kan en ny regjering være med på å endre det, tenker du? Nei, vi ser jo disse her meldingene som viser at strekket I laget har blitt større. Og jeg tenker for eksempel det her med å sørge for at alle førsteklassingene kan få gå på SFO. At man begynner likt I livet. Og at barnehagen ikke så dyrt at noen velger det vekk. Det viktig. Og så tror jeg jo på det her med heltid-deltidsproblematikken. Altså det en fattigdomsfelle. Og når vi sier at vi vil skape en heltidskultur, og vi sier at vi skal snu brøken, da, vi skal si at nå må arbeidsgiver virkelig vise hvorfor de har behov for en deltidsstilling, om de skal utlyse den. Altså, I dag det jo motsatt, ikke sant? Og det en sånn typisk sak, det å ta tak I den problematikken. Fordi at vi vet jo det, at det sitter du på deltidsjobber, så får du deg ikke lån I banken, det vanskelig å få hverdagen til å gå opp, vanskelig å forsørge familien din, og siden vi vet at mye av dette kvinneyrker, så det altså sånn at da vi tilbake til at kvinnene kan få problemer med å forsørge seg selv, hvis man plutselig står alene. Det en ulikhetsfelle og en fattigdomsfelle. Et godt eksempel hvor virkelig politikk betyr noe for forskjellene I samfunnet vårt. Mange opptatt av hvordan en ny rødgrønn regjering skal se ut. Hvordan tenker du at den bør settes, eller se ut? Først nå, det jeg veldig opptatt av akkurat nå, det at vi må vinne valget. Og så tenker jeg det at da skal vi etterpå sette oss ned, skal vi diskutere og så skal vi finne ut av hvordan landet skal styres. Men altså, pri 1 nå, vinn valget først. Ok, da faller neste spørsmål bort som egentlig, hva drømmen, men da får du heller komme med den etter valget. Ja, det kan vi gjøre. Men hvorfor trenger Norge en ny regjering? Nei, det handler jo om mye av det vi har snakket om. Jeg synes at hvis vi tar arbeidslivet, sørger for å make arbeidsmiljøloven great again, og det her med å igjen løfte trepartssamarbeidet. Et godt eksempel på hvor ille det kan gå, det når det hadde vært en diskusjon mellom partene om særaldersgrense I blant annet justissektoren. Og så hadde man ikke blitt enige, så man sagt vel, ok, før statsråden gjør noe mer, så skal vi samles rundt bordet og diskutere det. Det skjer ikke. Statsråden går rett ut og avskjærer særalderen. Altså, de vil ikke engang ta debatten, det avtalebrudd. Det så respektløst ovenfor partssamarbeidet, ovenfor forbundet og de ansatte. Så innenfor arbeidsområdet så det veldig mye å ta tak I. Og så tror jeg det handler om det der med å ta sosial utjevning på alvor, likestilling på alvor, altså disse rettferdighetsideologiene. Der tror jeg det en del skillesaker. Og så har jeg faktisk trua på at med en offensiv næringspolitikk som Arbeiderpartiet legger opp til, så vil vi virkelig kunne klare å få fart på den grønne omstillingen. Du var jo litt inne på det her I stad, men når det gjelder organisering og trepartssamarbeid, men hva tenker du om at regjeringen faktisk anerkjenner det uorganiserte arbeidslivet? Ja, det, jeg synes det helt spesielt at det går an å si noe sånt nå. Altså, vi vet jo så innmari godt nettopp hva partssamarbeidet har gjort for landet vårt opp igjennom, hva det har gjort for arbeidstakeres rettigheter, og hvis vi lytter til NHO, så hører vi også hva det har gjort for bedriftene. Så det at en regjering kan sitte og lire av seg sånne ting, det fordi, hvis du synes det lettere å snakke med NHO enn ellers, så får de gå og ta seg en prat med NHO. For jeg tenker at det grenseløst arrogant, og det gjør jo at det på en måte blir akseptabelt, sånn som Elkjøp har holdt på, for eksempel. Ikke sant? Mm. Altså, hvor man sier at du organisert, så får du ikke bonus. Altså, det legitimerer en urettferdig og dårlig oppførsel om for ansatte. For å bli litt bedre kjent med deg da, Maria. Mm.
Fortell oss gjerne litt om stedet du bor. Jeg kommer fra og bor i Åsgårdstrand. Og Åsgårdstrand er jo, min mor pleier å si, Oslofjordens perle. Og det er liksom der Sørlandet begynner, pleier vi å si da. For det er disse her koselige små hvite husene og sånn. Fryktelig stolt av, vi konkurrerer med andre steder i landet om det. Dette er med Edvard Munch og pikene på broen som ble malt over Munchs hus og sånne ting. Men det fineste i Åsgårdstrand, det må jeg si, er egentlig miljøet mellom folka. Og jeg jobbet jo på puben i Åsgårdstrand i mange år. Og hvordan folk fra egentlig alle samfunnslag møtes på puben, snakker, koser seg, tar en øl, ser fotballkamp, hører på god musikk. Det er liksom litt Åsgårdstrand for meg, i tillegg til all kunsten og alt det fine vi har å by på. Veldig fint sted, anbefaler alle å ta seg en tur. Du var jo litt inne på det, men hva er det beste med stedet der du bor? Ja, nei, jeg tror... Som for ungene mine i oppveksten, så er det jo dette her med... Altså, flott da, å være tett på sjøen, tett på skaven, bilfri skolevei. Altså, det er en del sånne flotte ting. Samtidig som Åsgårdstrand for min del er jo tett på Oslo, så er jo et jobbmarked der ganske tett på. Og så er det vel dette her at vi er en liten by, hvor alle egentlig kjenner alle, på godt og vondt da. Men at man kanskje er litt flink til å passe på hverandre. Og, ikke sant? Altså, når man kjenner hverandre, så passer man jo gjerne litt på hverandre. Hva liker du å gjøre på fritid? Fritid? Ja, hva var det? Du sa fritid! Det jeg kunne ønske meg å gjøre på fritid. Nei, vet du hva? Jeg fikk akkurat samme spørsmål fra et annet medie som hadde sånn sommerintervju. Så jeg vet hva som hadde vært veldig hyggelig, det var hvis jeg snart kunne takke ja til å bli med venninnene mine når de drar på sånn hyttetur og sånn. Jeg tror jeg har sagt nei til det så lenge jeg har vært politiker, fordi man prioriterer jo familie og jobb. Altså, sånn blir det jo, og så har jeg jo masse gode venner selvfølgelig i arbeidsbevegelsen også, men det å kunne si ja til venninnene mine, det synes jeg hadde vært skikkelig hyggelig. Ellers så prøver jeg å spille litt gitar. Det har blitt mer rustent med året. Det å drive litt mer med musikk, det er jo helt strålende. Og så er det jo innmari fint da i Vestfold og Telemark å komme seg ut og gå tur. Det er ikke bare er det nydelig og fint ute, men det er jo også veldig bra for deg selv. Mange kjenner deg jo som politiker nå de siste 4 årene, og fortell oss gjerne en ting folk ikke vet om da. Ja, er det dette dørvaktkurset fra Folkeuniversitetet da? Ja, hvor jeg lærte at finnes det måten å håndtere litt sånne grettene folk i døra på. Det var et godt tak i albuen, bli men bestemt mine. Og det skal jeg si, det funket faktisk hver gang. Så bra, man skal ikke kimse av politikere som kan sette folk på plass også. Nei, ikke sant? Et siste spørsmål, Maria, det er hvorfor skal LO-medlemmene bruke stemmeretten? Vet du hva? Det er kjempeviktig. Ønsker man et skifte nå med fokus på arbeidslivspolitikk, det med å være trygg for jobb, trygg på jobb, fokus på velferdsstaten og velferdstjenestene våre. Ja, hvis man er opptatt av dette her, ønsker et skifte, så er man faktisk nødt til å bruke stemmeretten. For vi vinner jo ikke dette valget av oss selv. Så får folk liksom gå igjennom partiprogrammene, se på de områdene man selv er opptatt av, gjøre seg opp en mening og gå og stemme. Altså. Og skal vi ha et skifte, så må alle som ønsker et skifte stemme. Vi har ikke råd til sånn luksus-sofa-hjemmesitting nå. Det har vi ikke. Lykke til videre med valgkampen, og tusen takk, Maria, for at du tok deg tid til denne kameratpraten med oss i LO. Veldig hyggelig. Vi i LO vi fortsetter kameratpraten videre, og det er bare å følge oss på Facebook-siden vår, så får vi si godt valg.